Jeg heter Rikke, 18 år, spiller for Stabæk, ja, og går på NTG. Nei, ingenting. Nei, ikke som jeg vet om, ennå. Nei. Ingrid Hjemsen. Kjellir og Spitsa. Spiller i utlandet. Nei, det kommer til å komme mange fine mål, og vi skal rykke opp. Ja. Litt usikker på det. Jente 19 ender i finale. Det vet jeg ikke. Nei. Nei, det kan jeg ikke. Håndball, hest og hund. Stabæk rykker opp igjen! Stabæk rykker opp igjen! Stabæk rykker opp igjen!